Det som er utfordringen akkurat her, er at det er så mye små, bitte små plastikkbiter, som er delvis inngrodd og delvis nedgravd i jorda, opp til 20-30 cm ned i jorda. Det gjør at det er vanskelig å få opp alle de små bitene. Så det de har forsøkt å gjøre er å skille ut plasten, eller få plasten til å flyte opp til overflaten, ved å legge det i et vannbad, og så da kunne bruke sil og få tak i det på den måten. Det tror jeg er litt utfordrende, for det er mye faller igjennom. Så det blir nok, dagen i dag går nok til mye av det samme som i går, å plukke opp for hånd og med spade. Så nå er det prøving og feiling og læring? Det er det, absolutt. Prøving og feiling og læring, og forhåpentligvis så blir vi litt klokere.